Noen frukter mer overmodne enn andre, og jeg vil påstå at biogass en av disse, som har så mange fordeler med seg, så få ulemper. Blitt omtalt som et kinderegg fra talerstolen tidligere i dag, et område som vi burde satse på langt mer enn det som regjeringen har gjort frem til i dag. For det første så biogass basert på en fornybar ressurs, og i arbeidet med å redusere våre klimautslipp kan biogass være en del av løsningen. Vår elektrisitetsforsyning allerede i all hovedsak basert på fornybare kilder, og det derfor særlig hvis biogassen oppgraderes til drivstoff og dermed erstatter fossile kilder, at vi får den største klimaeffekten. For det andre så vil biogass produsert på husdyrgjødsel gi klimagevinst siden vi reduserer utslippene av metan og lystgass fra landbruket. En positiv bieffekt, det tredje elementet i det som mange betegner som et kinderegg, at dette kan bidra til å løse noe av utfordringene knyttet til begrensningene krav til spredeareal har for enkelte landbruksvirksomheter som ønsker vekst. I alle fall hvis vi også løser bruken av den såkalte bioresten som oppstår ved produksjon av biogass fra husdyrgjødsel. Biogass kan anvendes direkte til å produsere både varme og elektrisitet lokalt. Alternativt kan gassen oppgraderes til fossil gasskvalitet for innføring på gassnettet, eller direkte til bruk i kjøretøyer. Kostnadene til oppgradering av lavgradig gass til biogass kan anslås til 10 øre per kilowattime, og prisen stadig fallende. Bioresten fra biogassproduksjon kan spres på åker og eng som jordforbedringsmiddel. Innholdet av nitrogen, fosfor og kalium omtrent det samme som i ubehandlet gjødsel, men stoffene vil være lettere tilgjengelig for plantene. Norge fremforhandlet i fjor en avtale med EU knyttet til implementeringen av fornybardirektivet. Dette gir oss blant annet en forpliktelse på at 10% av drivstoffbruken i transportsektoren skal være basert på fornybare kilder innen 2020. I dag denne andelen rundt 4–5%. Det er forventet at det denne delen av fornybardirektivet som vil være det mest utfordrende å innfri. Samlet utgjør fornybarandelen i transportsektoren, som sagt, i dag bare 4–5%. Oppgradering av biogass til drivstoff vil sammen med elbiler, bioetanol og biodiesel kunne utgjøre grunnlaget for at Norge oppfyller denne forpliktelsen. Bruk av biogass relativt grundig utredet i Klimakur 2020 under tiltak i jordbrukssektoren, om hvordan Norge kan nå målsettingen i klimaforliket om reduserte klimagassutslipp innenlands. Produksjon av biogass fra husdyrgjødsel her utredet i 2 steg, opp til 60% av gjødselmengden, med og uten samhandling med våtorganisk avfall. Tiltaket både et energitiltak og et klimatiltak. Med så mange positive effekter av en satsing på biogass, kan vi spørre oss selv om hvorfor ikke denne produksjonen i større grad etablert i Norge. Jeg vil anta at svaret sammensatt av en rekke faktorer, og det også bakgrunnen for at Høyre valgte å fremme dette representantforslaget, om å be regjeringen legge fram en strategi for produksjon og bruk av biogass i Norge. Og at denne strategien bør omfatte både potensial, kostnader og tiltak i blant annet landbruks- og transportsektoren. Dessverre ser det ut som at Arbeiderpartiet, Senterpartiet og Sosialistisk Venstreparti ikke støtter dette forslaget, men nøyer seg med å henvise til at miljøvernministeren i sitt svar til komiteen sier at han tar med seg innspillet om en egen biogasstrategi inn i det videre arbeidet med klimameldingen. Klimameldingen har som kjent blitt utsatt flere ganger, og den nå varslet at skal komme i løpet av 2012. Klimakur 2020 pekte imidlertid på at også når det gjelder biogass, i likhet med en rekke andre tiltak i rapporten, det tidskritisk dersom vi skal nå utslippsmålet innen 2020, at tiltakene settes i verk raskt. Det ville derfor være en fordel om regjeringen kunne ha en mer aktiv holdning til satsing på biogass. Skal vi få til noe, det viktig å se hele verdikjeden under ett, og få frem tiltak som kan stimulere de ulike enkeltelementene i riktig retning. En samlet strategi innenfor produksjon og marked nødvendig, og dermed kommer vi inn på ulike departementer og statsråders ansvarsområder. Nettopp derfor en samlet strategi viktig for å koordinere virkemidler fra Finansdepartementet, Næringsdepartementet, Landbruksdepartementet, Olje- og energidepartementet, Samferdselsdepartementet og Miljøverndepartementet. Jeg skulle gjerne sett at regjeringen hadde bidratt til å få etablert flere pilotanlegg knyttet opp mot produksjon av biogass fra husdyrgjødsel. I Rogaland, som landets største husdyrfylke, står flere aktører klare til å etablere pilotanlegg gitt et riktig støttenivå. Pilotanlegg som kan gi oss verdifull erfaring med både produksjon,
men også for å synliggjøre myndighetenes reelle vilje til å utløse potensialet.